I Faderens og Sønnens og Den hellige ånds navn. Amen. I forrige video så introduserte vi de 10 bud. Vi kunne kanskje gjerne hatt en video om hver av de. Men i dag skal vi bare snakke kort om det vi får aller mest spørsmål om, nemlig det 5. og det 6. budet. Å ikke ta liv er noe av det mest grunnleggende og universelle i moralen. Vi forstår det helt ut fra fornuften at de aller fleste ønsker å forsvare sitt eget liv, og da skylder vi også å forsvare andre. Og i så å si alle kulturer så er drap den verste forbrytelsen. Men det 5. bud handler om mer enn det. Poenget er at menneskelivet er hellig og ukrenkelig. Gud har gitt oss livet i gave. Han er det som har skapt oss. Og det er ikke vi selv som skal late som vi er herre over liv og død. Det er ikke et eneste liv som ikke er verdt å leve, og det er ingen unnskyldning for å ødelegge andres liv. Det 5. bud dekker også vold, tortur, kidnapping, eksperimentering på mennesker, psykiske krenkelser, mobbing, trusler. I Matteusevangeliet så sier Jesus i kapittel 5, «Dere har hørt det sagt, du skal ikke slå ihjel. Men jeg sier dere, den som blir sint på sin bror, den som sier din idiot eller din narr, den skal være skyldig for domstolen.» Når vi snakker om liv og død, så er egentlig det mest kontroversielle spørsmålet der hvor samfunnet mener det er nødvendig, eller kanskje til og med et gode, å ta liv. Jeg skal prøve å si noen ord om krig, om dødsstraff, om abort og om barmhjertighetsdrap. Et av de eldste spørsmålene er om det er lov å forsvare seg, og hva som er kriteriene for om det er rettferdig å ta liv i krig. Kirken sier at vi må gjøre alt vi kan for å forhindre krig, men som en siste utvei så kan man av og til akseptere at man bruker makt for å forhindre ondskap, drap og lidelser. Du kan google rettferdig krig for å lese mer om det. Dødsstraff er et annet viktig spørsmål. Spesielt i, håper jeg, mer primitive kulturer, så har man kanskje sett at noen utgjør en så stor trussel for samfunnet at ikke de ser andre alternativer. Men jo bedre vi blir på å beskytte samfunnet og rehabilitere forbrytere, jo mindre og færre grunner er det egentlig til å ha dødsstraff. Kirken har derfor vært mer og mer kritisk og kjemper nå mot dødsstraff overalt. Poenget er at man hevder det er ingen forbrytelse som er nok til å ta fra noen menneskeverd. Så abort, det tror jeg er vår tids største stridstema. Kirken er opptatt av å beskytte liv helt fra unnfangelsen av, mens andre vil si at et foster ikke har menneskeverd, eller at kvinnen har rett til å bestemme selv. Vi har stor respekt for at abort er et vanskelig dilemma for folk. Det er smertefullt å være i en situasjon hvor du ikke ser noen annen utvei. Men hvis kvinnen skal ta et fritt valg, så er vi opptatt av at hun må vite hva det er som skjer, at det faktisk er et liv hun avslutter, og at det er gode muligheter for å bære frem barnet. Det er spesielt alvorlig hvis man tar abort fordi barnet er et spesielt kjønn, eller hvis det er noen egenskaper man ikke ønsker. Og det er ingen unnskyldning at man gjør det fordi man er usikker på om barnet får et godt liv. Ofte går ting bedre enn fryktet, og som sagt er det ingen liv som ikke er verdt å leve. Det bringer oss over i barmhjertighetsdrap. Noen tror kanskje at man gjør en tjeneste om man tar liv av noen som lider. Men det er forskjell på katten din og bestemor. I land hvor eutanasi er tillatt, så ser vi at gamle mennesker og syke begynner å stille spørsmål om de bare er en byrde som samfunnet burde vært kvitt. Og til og med unge mennesker bestiller avlivning, kanskje bare fordi de er deprimerte. Men
man kan bli frisk, og livet en gave fra Gud. Vi overlater det til ham og henter oss hjem til himmelen når han mener tiden moden for det. Så, over på det sjette bud. Du skal ikke bryte ekteskapet. Det handler om alt som står i motsetning til det som gjør seksualiteten til noe vakkert og intimt mellom mann og kvinne. Så selv om du ikke gift, kan du allerede nå gjøre skade på ditt fremtidige eller andres ekteskap. Det viktig for meg å starte med et utgangspunkt i at sex en gave fra Gud. Mennesket ble skapt som seksuelle vesener. Gud sa, vær fruktbare, bli mange. Hverken Gud eller kirken imot sex. Men vi håper at når du først skal ha sex, så det bra, fordi at du moden til det. Du gjør det med den rette. Du har den riktige intensjonen. Det gode rammer rundt det hele. Det en ganske seriøs ting, for det man faktisk gjør å legge livet sitt i noen andres hender. Kort sagt kan man kanskje si at det dårlig å bruke ens egen eller andres kropp bare for egen nytelse. Målet med seksualiteten og med ekteskapet å gi seg selv i gave for andre og forenes i en kjærlighet som fruktbar. Det noe livgivende man med på. Altså det når man åpen for liv at sex noe av den største gaven mennesket gitt. Man kan nesten si at vi speiler Gud i å skape ut av kjærlighet. Og de beste rammene for å bygge en familie og oppdra barn da selvsagt innenfor et ekteskap. Og på veien mot det så kan det være lurt å tenke litt på at kjærlighet mer enn en følelse. Det mer enn tiltrekning eller en beundring. Det ikke sånn at bare du har lyst på noen, at det nødvendigvis betyr at det bra for deg å ligge med den. Kjærlighet å ville det gode for en annen. Ikke bare gjøre det en selv har lyst til, men kanskje offre noe. Gjøre det som trengs for autentisk kjærlighet. Å elske hverandre betyr å si at jeg vil bare ha deg, jeg vil ha hele deg, og jeg vil ha deg for alltid. Du bør altså ikke ha sex med noen som du ikke kunne tenke deg å våkne opp med. Vi sier at alle kalt til kyskhet, som ikke betyr et nei til alt som gøy, men et større ja til det som virkelig bra. Vi ønsker å beskytte det som gjør seksualiteten til noe verdifullt, noe man gjør i frihet, i glede og med hele seg. Hvor fri du til å elske ektefellen din fullt ut om du allerede har ligget med hundrevis av mennesker? Hvor rent klarer du å elske andre mennesker hvis du avhengig av pornografi? Hvor oppmerksom blir du på de neste hvis du vent deg til å bare tenke på deg selv og egen nytelse? Så jeg vil utfordre deg allerede nå til å begynne å investere i ditt ekteskap og din seksualitet. Ha respekt for seksualitetens krefter og øv deg på gode vaner. Jesus sier i bergprekten, dere har hørt det sagt, du skal ikke bryte ekteskapet, men jeg sier dere, den som ser på en kvinne for å begjære henne, har allerede begått ekteskapsbrudd med henne i sitt hjerte. Ouch. Hvis du vil ha svar på mer du lurer på, så bør du lese hva UCAT sier om det femte og det sjette bud. Du kan selvfølgelig også lese om alle budene der. Da ses vi neste uke i Faderens, Sønns og Den hellige ånds navn.